Disse norske deltakerne har kommet til Namibia. Sammen med denne mannen skal de bygge en barnehage, og ikke minst lære å jobbe i en annen kultur. Hva slags sted er dette, og hvorfor trenger de en barnehage her? Vi trenger lokal hjelp. Steven, en av gutta i SOS Barnebyen, viser oss rundt. This is Chumen. This is where I live. Tsumeb, en gruveby langt nord i Namibia. 15 000 innbyggere i en grønn og frodig dal, med velfylte butikker langs hovedgaten. Men det finnes en annen virkelighet. Bare et steinkast fra de velfylte butikkene ligger slumområdet Soweto. Her bor en tredjedel av Tsumebs innbyggere, og her, blant arbeidsledighet og frustrasjon, kriminalitet og sykdommer, vokser barna opp. This is Soweto. This is where a lot of children from SOS Children Village come from. Og her jobber SOS Barnebyer. I utkanten av slummen er SOS familieprogram etablert på dette senteret. Her får fattige familier hjelp til å gi barna sine en bedre oppvekst. SOS Family Program. Here more than 500 children get help. Her på senteret har de en gammel barnehage. Men med 126 barn å passe på, trenger de sårt en ny. En barnehage som gjør det mulig for kvinner i Soweto å jobbe og tjene penger til familien, er et av SOS Barnebyer sine tiltak. En barnehage som kan skape glede og latter i et område med nok av prøvelser.